Vil du at jeg skal ta av halsbåndet? Du kan gå vanlig hvis du vil. Hysj! Du snakker for høyt. Det er bare oss to her. Det vet du ikke. Han følger helt sikkert med. Kom og lat som du koser med meg. Kom! Har du funnet en måte for oss å komme oss vekk herfra? Vi kunne løpt noe. Eller blitt drept siden hun ble tatt til å prøve å rømme fra ham. Dette er sånn jeg tenker. Det nytter ikke å prøve å rømme fra ham, for det er han forberedt på. Tro meg. Vi angriper ham mens han sover. Mener du at du vil drepe han? Ja, du er nødt til det.